Ploing, pling, plong, plong. Hjertelig velkommen. It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Tror det kommer i bakgrunnen. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Stemmeskiftet. Det der var helt fantastisk, Edvik. Jeg har jo ingenting som kan se kamobluns. Hva er taktikken her, da? Ja, nå var han fornøyd. Så bra for han, da. Skal han drive og glise i trynet mitt? Jeg skjønner jo ikke en dritt! Det er ikke noe gøy for deg å vinne, jeg ikke skjønner en dritt. Fankene lanken, ass! Det var det som skjedde på den forbanna speedrunners-videoen jeg la ut også. Kan ikke jeg få ett poeng, i hvert fall, da? Nei! Nei! Svartsvidde ballefrø! S***ans f***an, altså! Nei! Nei! Ikke løp fra meg! Why choose this game to become annoyingly good at? I'm just trying to have some casual fun, and you guys ruin it. Det er minigame party. First to 3000. Ja, og så boots. Vi skal ikke ha boots. Bots. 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 Er sånn, hva er det? Det er folk som ikke er spillere. Åh, ja. Nei, ikke sant. Åh, dra og sug en feit sopp i skogen av den forbanna drittsekk. Jeg ser at det holder vondt, men jeg kan ikke grine alle tårene for deg. Kjole hopp alle sammen, og hjertelig velkommen til Ultra Hardcore med Bjørn Eidsvåg og Jonas Liaug Fredriksen. Nei, bye bye, var det du het? Ja, det var bye bye, det stemmer. Ja, jeg har ikke spilt så mye Minecraft før. Er det Minecraft, eller er det Minecraft? Er det Mein Kampf, eller er det Hitler, Adolf Hitler? Det ble rett inn i Adexio nesten, men det er jo riktig. Det er jo veldig gøy. Jo, i dag så har Henrik fått seg baby. Klapp, klapp, klapp for det. Bye-bye, jeg må bare unnskyld til å stoppe det der, men faktisk vært ganske mye i radioresepsjonen, vært vikar der, og der sier det at det er ikke lov å klappe i radio. Ja, men er det et radiostudio vi sitter i, Bjørn Eidsvåg? Ja, det er ikke et radiostudio, men det minner... Nei, det minner ikke! Min kanal! Mine regler! Du har kjøpt og betalt! Du er min undersøtt! Åh, unnskyld meg. Du er min undersøtt! Nå gjør det som jeg sier! Begynn å strip meg! Ok, hjertelig. Ok, det er stakk bye-bye, faktisk. Ja! Hugin, der er du! Hurra! Vi klarte å spille i fant Hugin. Kjabom! Yes, folkens, da fant vi Hugin. Det var jagge meg bra. Du fikk 700 poeng, det er helt crazy. Jo, det er første gang jeg har vunnet et spill. Det er sant der, da. Det er perfekt. Ok, her, ikke sant? Send gift, og så kan vi gå inn her. Receive gifts. 2116 gifts. Skal vi se hvor mye som er inne i 2116 gifts. Wow! Oi, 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 oi. Det føles godt å være bye-bye når målet kommer.
godt å være boy-boy når måla kommer. Det er huggen! Det er huggen. Oi, oi, oi! Wow, Mirabellen din! Og så er det deg, da. Nei, der holder ikke mål, dessverre. Det blir pup, ass. Nei! Ikke en pup! Nei, det er ganger. Wow, du var tredjeplass! Jeg slo deg! Hæ? Jeg går på femte! Hva er huleste? Min var faktisk objektivt bedre enn din. Herregud. I hold you in my life. You go on and on. Bravissimo! Veldig lang intro. Ok. Clock strikes upon the hour, sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. Wow! Wow, andre plass! Det er hyggelig da. Tjoho! GG! Godt å være tilbake på toppen av pallen, nesten på toppen. Ja, på pallen. Vi kunne dyttet Nicoline og Tigrent av. Vi kunne dyttet de av. Nei, nå har jo jeg tapt. Nei! Dette kan vi klare til å ta det og klatre opp. Åh! Nå skal jeg synge outro-sangen, og så er jeg ferdig. Ha det bra, Abner.